Og skeptikere vil kanskje si at det begynner kanskje litt grann trist, eller litt sånn spitig, som vi vil sagt på Vestlandet. Jeg tror det heter spøkefullt. Så vær ikke redde. Den har en veldig god, fin slutt. Skal vi prøve det her da? Ja. Og det var vesle Jensemann som ledde et parti, da arbeidsfolk med store drømmer om en nye tid. Men her i byen har parti tråkka bremsen hardt i bånd, for hver gang hvis en film på nett så ser de alltid sånn. Der vil vi ikke ha, for det blir ikke bra. Hva vil vi helst at alt skal være som det var? Yes! Det kommer jo! Husker du de ville gjøre køygen om til park? Da blei det vild protest og folk de skrev seg på et ark. Nei, badestrande ville ikke ape ha i byen, for dette kjem jo sikkert til å koste mett i grinn. Jeg vil ikke ha, ikke ha, ikke ha. Husker du en Einar ville bygge kulturhus? Det ville ikke ape, sang den samme gamle blues. Må ikke komme her og tenke nytt eller tenke stort. I ape lik vi best å blåse alle tanker bort om vi. Ja, for det blir ikke bra. I Hamar vil vi helst at alt skal være som det var. Nå begynner jeg å ta av her, altså. Må ta seg. Vi kan jo bare ramse opp, for lista den er lang. Ta alt som ikke ape ville gi oss etter sang. Må du stoppe litt der, da? Nå skal vi finne en liste her. Bassar, bygning, stortoget og Strandgata med park. Vi hører ape huste framme, glestring med litt harr. Ok, det var bra, det viser like stat. I Hamar vil vi helst at alt skal være som det var. Nå ser jeg sånn at det var egentlig to vers til her, men jeg måtte skrive han om klokka 20 i kveld. Heldigvis. De fleste folk i Hamar vil ha toget ut av byen, og tror du ikke hele Hamar jaggu skifter syn. I Alfa Salomat, nå må vi slutte fred. Jeg måtte skrive teksten om og takker dem for det. Nå syng vi hurra, for dette gikk jo bra. Og tusen takk til Hamar for at visa slutta bra. Tusen takk! Hello! Fra DDS!